Da har jeg kommet fram til Trøndelag. Det var en lang tur. Tok nattoget fra Oslo og var våken hele natta. Og så tok jeg toget videre til fra Trondheim til Steinkjer. Så hadde jeg noen timer der før jeg tok bussen til fram til Søllingstua camping. Hvor jeg er nå, det er rett ved Snåsavannet, som vi ser i bakgrunnen her. Skikkelig koselig campingplass. Det er stille og rolig her. Jeg har ikke sett noen andre her forløpig, så det kan være at det er noen, men det vet jeg ikke. Men stille og rolig i hvert fall. Så.